Demens er ikke bare én ting. Det finnes forskjellige typer demens, og hver type påvirker kommunikasjon på forskjellige måter. Når det gjelder Alzheimers sykdom og vaskulær demens, for eksempel, kan banene i hjernen for å finne ord bli blokkert. Det betyr at personer blir helt blanke når de leter etter navnet til en person, et sted eller på en ting. Enkelte med frontotemporal demens kan kjenne igjen ord uten å forstå hva de betyr. De som har Alzheimers sykdom vil kanskje også ha problemer med å huske hva som akkurat ble sagt. På grunn av det vil de ofte gjenta seg selv, og de vil ofte være usikre på hva den andre snakker om. I både disse og andre typer demens vil de med demens kunne bli usikre på hvor de er, hvem folk er, og hva som skjer. På grunn av det kan det hende de sier ting som ikke gir mening. I tillegg jobber hjernen saktere i alle typer demens, og derfor er det vanskelig å holde tritt med hva andre sier. Kommunikasjon fungerer best når alle klarer å gjette seg frem til hva den andre personen allerede vet. For en som lever med demens vil noe av den informasjonen mangle, og det kan ofte føre til misforståelser. Hvis alt dette i tillegg foregår på et språk som ikke er morsmålet, med all den ekstra hjernekapasiteten som trengs da, blir det raskt klart hvorfor en som lever med demens vil slite med dette. I vårt flerkulturelle samfunn er det uunngåelig at noen av dem som lever med demens vil snakke mer enn ett språk. Språk er en del av identiteten vår. Alle bør få muligheten til å bruke det språket de er mest komfortable med, i alle fall deler av tiden. Derfor er det viktig, som en del av det å gi omsorg, å vite hvilke språk de snakker, og hvilke de foretrekker å bruke. Dersom en som lever med demens ikke har norsk som morsmål, kan de prøve å finne ansatte eller frivillige som kan snakke til dem på det språket de foretrekker. Mange som snakker mer enn ett språk bytter gjerne mellom dem, og kanskje snakker de et tredje språk som også kan brukes. De som utvikler demens blir ofte mer knyttet til fortiden enn til nåtiden. Det kan gjøre at de føler at det er naturlig å bruke språket de vokste opp med. Eller kanskje de bare foretrekker å gjøre det. På den andre siden kan en som lever med demens også føle seg veldig ukomfortabel med å bruke ett av språkene han eller hun kan, kanskje fordi det minner dem om vanskelige tider i fortiden. Eller kanskje blir de urolige når de hører andre bruke et spesifikt språk, fordi de assosierer det språket med noe de opplevde for mange år siden. Språklig bevissthet hjelper oss å bli oppmerksom på alt dette. Hvordan reagerer denne personen når han eller hun hører dette språket? I de senere stadier av demens kan en person være ute av stand til å snakke et spesifikt språk, men det kan hende de fremdeles forstår det. Spesielt hvis de blir snakket til med rolig stemme og enkle ord. Av og til kan det virke som om det ikke finnes noe språk som kan brukes. Men når vi ikke klarer å kommunisere med ord, kan vi gestikulere. Vi kan smile, gi indikasjoner på at vi bryr oss, og gi personen bekreftelse og oppmerksomhet. Personer med demens er veldig ofte sensitive for toneleie, og en rolig, snill stemme kan virke beroligende. Vi kan også synge til dem, spille musikk eller lese dikt. Det er mange følelser i sanger, og de kan hjelpe personen til å uttrykke hva de føler, også når de ikke klarer å snakke om følelsene sine. I tillegg kan de klappe eller trampe takten til en munter sang, også når den er på et språk de ikke forstår.